Hello guys, this is Tiedemann here, and today we are going to try pale hot sauce, pure habanero, and cayenne pepper. So, now guys, we are going to take a little bit, for me first, a shot. Here. Liten shotty. Liten shotty. Oi. So. Okay. This. This looks... Tid man skal ha den, Adam, du skal bare ha en skje. And now you guys have to serve. Ja, du har ikke hatt den da. At the same time. Fort. Bare ta den inn til jævlig. Fort, spis den inn til jævlig. Fort. Inn til jævlig. Fort. Jævlig, fort. Ja. Det var ikke sterkt, jo. Anders, da var det min større like, man. Anders, jeg er G, jeg sa noe store, jeg sa det. Du tar mer av den. Nei, ikke mer. Han tåler ikke. Og så er shotten. Full. Ta med en gang. Alt han blir ferdig, blir ferdig. Ja. Det er ikke snart en gang. Ja, stopp meg, Adam. Gå til dusjen hvis du er så fucking redd. Ok, jeg skal gå og filme Adam, så nå kommer jeg tilbake, nå må dere... Alex, hvis du kunne være, da må du gå da. Hæ? Gå til dusjen, Alex! Det er kaldt vann i dusjen. Nei, jeg tar det. Jeg gjør det, kanskje. Lykke til, da. Jeg tar litt av vann, jeg skal til vann. Jeg hikker, bro. Jeg hikker. Ja, altså. Fy faen, altså. Ja. Se hvordan går med Eliasen, da. Ekte border, da. Ta kaldt vann, for du trenger å stoppe bare hver det hele tiden går begynt, da. Fade, ja, slutt. Du blir skjegget, bror. Ja. Ta kaldt vann, bror. Ja. Men du, ikke stopp. Du trenger ikke å stoppe. Vi har masse vann, bror. Ikke tenk på det. Bare ha kranen på hele tiden. Kongen gjør ingenting. Theo også gjør ingenting. Adam er helt panikk på han, altså. Jeg går rånen litt med. Han er redd for at jeg bruker for mye vann, så sier at han bare kan ha kranen på. Ja, for tanker deg. Almost whole shot. Little bit left, but... Ja, det er nok, for det er ikke mer av det. Hva faen, du? Det var ganske flink, altså, man. Det brenner, man. Ja, this is right. Probably the hottest thing I have tried so far. You got drip, though. Det var deg, Karl. Det var ikke mer, da, bror. Det er bra. Det går bra, Lager. Så, jeg skal se hvordan det går med Adam, da. Han er panikk. Nei, dere tenker, da, ass. Nei, litt skuffet over. Satt med deg, Pølsa. Nei, fuck deg! Jeg fuck med deg, bror. Fuck med deg. Kos deg. Bror, glem kranen. Bare ha kranen på, kompis. Bare ikke tenk på det. Vi har masse vann, bror. Det er bare kaldt vann, det er ikke varmt vann engang. Det er køtten, da, bror. Det er blød. Det høres ut som det blød. Nei, det går fint, bror. Posten i barber, man. Posten i barber, kjæta. Ikke dør på den, kjæta, bror. Fresheste køtten i byen, man. Almost whole shot, guys. Hvis noen vil teste Tiedemann, sett deg på den, bror, du ser han, bror. Helt yes. Shot, mann. Ikke fuck med den. Kompis, hvorfor vil du ta den her når du ikke tåler sterke, bror? Jeg skal ikke ta. Hjelp. Det er bra. Oh, no.
Nei, film litt, men jeg gikk filmer i. Ja, men! Du, du skal ikke være sterkt igjen, film litt. Åh, oh, ja. Mm. Det er den beste. Du tar bredd en mye favoritt. Okay, guys. Det bra for deg. This is the end of the video. Thank you guys so much for watching. Have a great new year. It was like, this I think it was the strongest, but... Film akvariumet, man. The aquarium. Film it. Bra, man. Yeah, nice. See you guys next time. Spend time with family from the soul to heart. See you. Assalamu alaikum.